I denne videoen her så skal vi snakke om det som gjør Camera Raw så genialt. Og det er jo rett og slett at når man jobber med Camera Raw og en RAW-fil eller en JPG-fil eller en TIFF-fil, så jobber man på en ikke-destruktiv måte. Det vil si at de forandringene du gjør i Camera Raw, de påvirker hverken originalbildet eller filstørrelsen til dette bildet. Så hva vil det si? Når du åpner opp et bilde i Camera Raw, så lenge du åpner det opp i Camera Raw, bildet kommer inn i Camera Raw, så kan du gjøre endringer med det. Camera Raw støtter RAW-formater, DNG-format, JPG-format, TIFF-format, men han støtter ikke PSD-format. PSD-format må du åpne opp direkte i Photoshop, men de fleste andre filformat, de støtter Camera Raw. Og hvis din datamaskin ikke støtter for eksempel ditt speilreflekskameraformat, så vil det stort sett alltid si at du er nødt til å oppdatere din versjon av Camera Raw, og så vil den støtte det. Så når du er inne i Camera Raw, så er det superenkelt og effektivt å redigere bildet ditt. Du kan gjøre utrolig mange enkle ting, og du kan gjøre ganske mange avanserte ting i Camera Raw. Og det som skjer når du har gjort alle disse endringene i Camera Raw, det er at når du er ferdig og du finner ut, ok, nå er jeg fornøyd med bildet, jeg er faktisk så fornøyd at jeg vil ikke engang sende det videre til Photoshop. Når jeg da trykker OK, så skjer det en ting. Dette skjer. Du får ditt ferdige bilde, åpner du opp i Camera Raw eller Photoshop, eller du ser på det i Bridge, så vil det se sånn som dette ut. Dette er endringene jeg har gjort med det bildet. Men det er to forskjellige ting som skjer. Det ene er at bildet ditt blir seende annerledes ut. Det andre er at en XMP-fil blir opprettet. Og det kan du nesten se på som en slags bakeoppskrift. XMP påvirker ikke originalfotoet. Det endrer kun måten et foto presenteres på. Og først når fotoet lages i et nytt format, for eksempel du er i Photoshop eller i Camera Raw, du lagrer dette om til et JPG, da påvirker, altså da blir endringene endelig. Så når det skjer, så vil du faktisk lage en helt ny versjon, den vil ikke kobles til den, og ikke denne her heller. Du lager et nytt bilde. Og det kule med dette er at, la oss si at jeg har jobbet med dette bildet her, og jeg er tilbake et halvt år senere, eller et eller annet sånt, og jeg kommer inn, og så ser jeg på dette bildet, så tenker jeg, lurer på om jeg har lyst til å jobbe med det en gang til. Så jeg tar og sletter den koblingen som du har her, den tar jeg og sletter, og da vil dette bildet automatisk bli transportert tilbake til sånn det var originalt. Men det kule med dette her, er at en bakoppskrift kan du lagre, du kan forandre den, du kan gjøre kjempemasse ting med en bakoppskrift, rett og slett, og det vil si at, her er et resultat jeg fikk, her er et svart-hvitt resultat. Her er et veldig rart type bilde jeg lagde. Og jeg kan til og med beskjære bildet mitt. Det er utrolig mange ting jeg kan gjøre med Camera Raw, som sagt. Og ingen av disse her påvirker originalfotoet. Og det er rett og slett det som heter ikke-destruktiv arbeidsmåte. En rett og slett en veldig, veldig genial ting.